Hallo, Løken! Hjertelig velkommen til en ny episode med Dark Souls! I forrige episode så kom jeg over gjennom Arno Londo, den første delen altså. Og her er vi! Vi er kommet inn i et maleri. Og vi er inn i maleriet, og vi kan ikke dra tilbake. Så vi får bare fortsette videre gjennom lurer på hva som befinner seg her. Skal vi se, oi. Og det er maleri her, så det er ikke så mye detaljert, men vi ser hva vi finner her. Ja, oi. Yes, her med bonfire. Bare lyset opp. Skal vi se. Vi får bare level opp. Jeg kunne ha tenkt litt mer, mer strength. Sånn, og så får vi se. Reparere? Nei, det er riktig. Reforce, but nei, tenker ikke det heller. Rush Halloween? Nei, se. Ok. Det er vel greit da, for da har jeg kommet hit. Vent, vent, vent. Det er greit og sånn. Alright, hva er det som står her? Nei! Var det klart? Skal vi se. Der. I can't take this. Hva var det? Hva var det for noe? Hva var det her? Hitting them in one swoop. Oi. Oi, ja, det er det. Oi, de er slemme. Ja. Ok. Det er de som begynner, da. Skal vi se. Oi, der henger det noe. Glemmer noe. Ja, skal vi se. Jeg får finne frem bua mi. Skal vi se. Så, hva er det vi har her? Humanity! Great! Ok, da får vi bare klippe skjoldet igjen. Skal vi se. Er det noe her inne da? Nei, der er det stengt. Ok, den... Åja, det åpner ikke som er den siden. Ok, ok. Vi får være forsiktig på de der sikkert kommet, ja. Nei, men herregud da! Det var så vidt i gang jo! Ok, good. Vi får bare stikke opp igjen da. Det er ikke nok plass her, så vi ikke kan komme ned. Kom hit! Jeg bare titter litt ut her. Her går det bare oppover, men jeg skal bare ikke ta den døden der. Åh, dæven! Wow! Oi, oi, oi! Hva var det for noe? Nå se.
Oi, det er gift, ja. Da ser jeg. Da ser jeg. Her har vi det. Da ser jeg. Åh, herregud. Seriøst? Ok, det er gift i de svære sekkene, så da er det best å la være å ikke skyte på dem. Åh, se hva vi finner. Soul of a proud knight. Hva ser jeg? Here. Oi. Hva var det for noe? Oi. Kråkemonster. Wow. Vi får bare hoppe ned her. Hva er det vi har her? Twin Humanities. Here. Ok. Her er det et eller annet her. Her inne i bygningen her. Oi. Da ser jeg. Hva er det vi har her oppe? Er det noe her oppe da? Ja. Den ja. Den gjør jeg ikke kjøpt imot. Det er det! Oi, en svær rotte! Ok, hva er vi har her? Soul of a brave warrior. Jeg har ikke lyst til å kjøpe bolti mer. La oss ha et titt, la oss se. Der borte er det noe skriftlig. Åh, herregud, det er mye skummelt her. Ok, jeg får bare prøve å overleve med den toksikken jeg har, og så får jeg holde unna de svære blubsene. Og der nede er det noe. Skummelt her. Ok, det er en som skyter. Jeg bare stikker forbi. Se på bøkken. Oi, jeg falt ned. Jeg ser, jeg må hylle. Kommer du ned, eller? Hva er det? Så det er veldig dumt da. Sånn. Oi. Ja, skal vi se. Nei, det var feil knapp.
Får bare ta frem noe humanities. Jeg har ikke så mye helse igjen, så jeg må bare bygge humanity. Til. Der borte er det da. Hvordan kommer jeg over dit da? Jeg kan prøve å hoppe og hoppe over. Oi! Jeg ser. Tatt den ned, eller? Prøver ikke til. Hopp! Der, ja! Her har vi en gullmynt. Skal vi se. Det er vei ut. Jeg tror det er best at jeg kommer tilbake til bonfire. Ok, hvor skal jeg nå? Vent litt. Men jeg må bare ta den humanityen først. Hvis jeg har jo den der. Diving Bless. Hva er det den kan da? Ah ja, det kan jeg faktisk vente litt. La oss se. Hvor skal jeg gå hen? Hei du! Jeg ser. Oi! Å nei, ikke de igjen, nei! Den der tar jeg! Solve a brave warrior! Ohoho! Nå ser jeg! Å herregud, det var mange av dem! Flytter jeg litt da. Ja, her var jeg sist. Åja, jeg kom hit, ja. Men, jeg har ikke... herregud. Jeg har ikke lyst til å slåss på ting. Kasseaktiver. Sånn, ja. Oi! Nei, vet du hva? Jeg tror jeg bare stikker ned til bonfire igjen, ja. Alright, da er jeg her igjen. Oi, ja. Nei, kødd! Kutt ut da! Åh, den idioten der. Wow! Der falt jeg ned igjen. Skal vi se. Ok, da er jeg her igjen. Og la meg se. Hva er det som er her nede da? Det er flere dotter. Her er det en til. Så. Ok, jeg tror ikke jeg har lyst til å gå opp der igjen. Nei, er det ikke noe flere? What? Ja.
Ok. Jeg må bare løpe. Jeg må bare løpe. Det er for mange her. Det er for mange her. Det er for mange her. Vekk, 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 vekk. Ok. Jeg må, skal bare sjekke litt rundt her. Der er det noe. Jeg kan få det ikke ned. Ok, her er det noe skjult. Soul of a Brave Warrior. Oi, jeg har mange souls akkurat nå. Let's see. Let's see. Hvor skal jeg gå i da? Let's see. Er det noen der her inne? Ja, der har jeg vært. Skal vi se. Her da! Nei, det kommer ikke forbi her. Hvor skal jeg gå? Nei, ei, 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 ei! Si at jeg må gjennom der igjen. Oh my god. Ok da. Da gjør vi det da. Så det er bra, det er bra. Oi, her er det noe. Edge Egg Vermifurt. Hva i verden er det? Skal vi se. Remove parasitic egg from body. Her er det noe. Large over brown knight. Ok. Da går jeg denne... La meg se. Er det noe under her da? Så jeg har ikke lyst til å utforske litt. Ok. Jeg har ikke lyst til å slåss mot... jeg må løpe! Løp! Nei! Ikke det! Dikk! Oi. Nei, feil knapp. God, jeg hater de! Vekk med dem! Jeg vil ikke slåss! Oi! Oi, det kom seg gjennom der. Løp! Heal! Åh, daven! Sjekk det beiste!
god. Den så vi ennå. Jeg bare sjekker hva som er her nede. Ah, ja, der, ja. Ok, da tenker jeg. Jeg kan tenke på det. Ja, vet du hva? I tilfelle jeg dør og mister muligheten til å jeg tar tilbake til Bonfire og så bare gir level opp. Ok. Jeg tror det er en flaskere måte å komme seg rundt på. Gå inn her. Det er ikke noe boss eller noe som helst. Bare tilgang til et nytt sted. Her er det, her er det. Oi. De er farlige! Og det kaster spyd. Jeg skal bare åpne den døren der ved innsiden. Så da kommer jeg raskere inn her. Der. Oh my god, de er skumle, altså. Jeg har ikke lyst til å kjøpe på de. Men de der må kan jeg ta. Ha! Boom! Ja, se som de skumle måtene som ikke trykker opp. Oi. Se. Her er det noe skjedde her. Large Oliver Brown Knight. Skal vi se. Er det flere fiender her? Det blir sluppet ut av en eller annen grunn. Så Oliver Brown Knight. Å herregud, det er så mange Souls Oliver Brown Knight her. Wow, det er mye. Jeg ser om det er noe... Herregud, jeg hører mange skumle lyder her. Ja, at jeg kaster spyd, så jeg må holde meg i bevegelse. Her er vi da. Humanity. Masse kråker her. Der borte er det da. Ring of Sacrifice. Ring of Sacrifice. Hva er det? Lose nothing upon death, but ring breaks. Ok, hvis jeg dør da, så mens jeg har ringet på, så mister jeg ikke noe som helst. Å, herregud. Leave me alone. I don't want to fight you. Ok. Skal vi se. Ja. Heather! Se, kan jeg åpne porten døra, eller? Locked by some contraption. Åja, det kan være noe som kan være en hindring. Ok, her er jeg igjen.
Jeg kan gjøre et forsøk på å slåss på den svære dragen, eller? Ja, vet du hva? Vi bare prøver. Hold på deg! Jeg tror jeg har slåss på deg før! Let's see. Oi, det var kraftig! Oi! Ok, hvordan skal jeg komme forbi han ut der da? Ok, jeg skal utforske litt mer her. Er det noe spesielt her? Hvor går denne døra her? Den er låst. Vi må bare få utforske litt ut her. Her er det da. Ja, her kommer det bredde. Nei! Sov, sov for Proud Knight. Oi, oi, oi! Det er skikkelig deilig til det her. Er det noe baki her? Oi, her går det... Oi. Ganske langt ned. Wow. Oi, det er skikkelig et avantir her borte. Oh, oi, oi, oi! Oi, det er farlig. Det er farlig, farlig. Herregud, det er zombier med hjul rundt seg. Her må jeg være forsiktig. Oi! Hei! Det er for mange av dem! Ok. Jeg aner ikke hvor mange det er her, egentlig. Det er to stykker der. Ai, ai, ai! Sånn. Det er i hvert fall én, men... Det er to til der. Ok. So far, so good. Det er
To til. Nå er det ingen til der. Sånn. Der tok jeg det, gitt. Ok. Og så er det en til der. Switch ahead. Her ser jeg det da. Oi, oi, oi. Wow! Og her var noe hemmelig. Takk, kompis! Oi. Ok, da ser jeg, la oss bare få tak i de Soul of Brave Warriors, og så må vi bare komme oss videre. Her har vi Soul of Proud Knight. Hvor mange sånne er det jeg har egentlig? Jeg har så mange! Å, herregud, utrolig mye sånne. Ok, la oss bare åpne Turn the Handle. Og ja, det åpnes døra inn til under den broa der dragen er. Nice. Illusory wall. Ja, det har jeg fått med meg nå. La oss se. Secret ahead. Å, hei du. Hva er det vi har? Å nei. Grief ahead. Hæ? Ah nei, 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 nei. Åh, det er veldig dumt av meg. Oi, piracy fire search. Kult. Men nå er jeg faktisk forgifta. Oh my god. Det er ikke bra, det er ikke bra. Vær forsiktig. Der binder meg. Å herregud, enda et skjult. Be wary of a skeleton. Ja, jeg ser det. Hva er vi har her? Annex key. Be wary of a skeleton. Secret ahead. Ja, ja. Er det noe der borte der? Ja. Jeg må hile, jeg må hile. Jeg vet, det er bedre å la den være. Jeg har ikke lyst til å skjelpe mot litt liv. Kanskje det er noe spesielt der borte? Enda en! Åja, det har jeg sikkert vært da. Imminent despair. Ja, er det alt. Da er jeg tilbake til Bonfire, og så får vi komme oss under mura. La oss teste ut det våpenet her. Bra. Oh yeah. Den er bra. Men det er best at jeg har denne på.
Ok, folkens. Da må jeg bare løpe rundt svære bølger her. Og da skal vi gå den lange, lange veien helt bort dit. Så ufattelig spennende. Nå går vi under den brua. Her er vi flere. Ja, her er vi flere fiender. Dette er ganske enkelt ut. Oi. Å, herregud! Jeg måtte bare gjøre det. Ah! Oi! Oi, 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 oi! Oi! Oi, er han der, ja? Skal vi se. Bare lukke ham helt inn. Ok, her har vi en bra en. Hvis jeg bare kunne få komme seg bak ham. Let's see. Ai, ai, ai. Der tok jeg det! Haha! Nice! Oi, der har han droppet noe. Great sword! Og large titanite shard! Great sword! Kan jeg bære den svære skjolden? Bære svære? Kan jeg det? Skal vi se. Nei, jeg får bare prøve. Skal vi se. Nei, det er alt for sterk. Det er alt for sunt. Ja vel. Det er greit det. Da vi får bare komme oss bort dit. Oi, her kan jeg ikke falle ned. Ok, det er ganske lagt ned. Så bare forsiktig. Ok, hva er det vi har her? Feet ahead. Oi! Need resignation. Oi, her har vi en, skal vi se. Skal vi se. Vi får sette på såkalt... Vi setter på Ring of Sea Protection. Ser ut som en... Ser ut som en... Er det en slags spøkelse eller noe?
Ok, vi får bare prøve å slå henne da. Bare må jeg snakke. One of us thou art not. If thou hast misstepped into this world, plunge down from the plank and hurry home. If thou seekest I, thine desires shall be requited not. Tail ahead. Thou must returneth whence thou came. This land is peaceful, its inhabitants kind, but thou dost not belong. I beg of thee, plunge down from the plank and hurry home. What's that? Grief. Okay, think it crosses both head and eye. Praise the sun. Ok. Jeg tenker ikke noen som helst her. Hoppe det! Oi! Wow! Oi. Dette her ser ikke bra ut i det hele tatt. Jeg er tilbake her igjen. Jeg er tilbake til Anna Rondo. Her du. Jeg ser. Ei. Ok. Jeg tror nok at jeg får stikke her, for at jeg har på følelse at jeg ikke trigger å gjøre noe med. Jeg har ikke lyst til å kjempe på de igjen. Ikke følg etter meg, ikke følg etter meg. Jeg vil ikke følg etter meg. Kommer han etter, eller? Oi, hvor er det? Ok. Jeg tror vi får unna meg her, folkens. Bare nå tenkte jeg at jeg bare stikker opp der til min bonfire, og så bare bruker opp alle de spukede soulsene som jeg har funnet fra denne paintingen. Fra den, ja. Fra det greia, fra den maleriet. Jeg synes det er utrolig kult, altså. Ok. Mens jeg bare tar heisen opp, så, ja, mens jeg venter da, så tenkte jeg så avslutter jeg for i dag. Tusen takk for at du så på denne episoden med Dark Souls. Trykk gjerne like på videoen, abonner hvis du er ny, og så snakkes vi i en annen video. Ha det bra!